Gutter og jenter utvikles ulikt gjennom puberteten. Mange gutter sliter med pubertale problemer som kviser, stemmeskifte og tidlig sedavgang til langt opp i 20-årene. Også frontallappen, den delen av hjernen som hjelper oss å forstå konsekvenser, utvikles senere hos gutter. Så hvis en gutt velger å kjøre for fort, kan det skyldes en fortsatt underutviklet frontallapp.